I belong to you. Do just what you want. Sånn! Tusen takk skal du ha. For en god helg. Ha det! Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. I dag så er det lørdag, og som dere nettopp så, så har jeg vært og hentet en pakke. Og jeg tror at det her er det nye parfyma til Kaja Cosmetics av Bianca og Vanessa. Og jeg er så gira, fordi jeg har aldri mottatt en parfyme i posten som jeg ikke har peiling på hva lukter. Men den har jo fått masse skryt. Så vi får håpe at den når opp til forventningene. Så her har vi den. Det her er da annonse, fordi den her er tilsendt. Men jeg ville bare så gjerne vise til dere, og kanskje prøve å sammenligne med noe vi har lukta av før. Lonito er også i bilen, men hun vil ikke bli filmet, så da får jeg kjøre showet selv. Altså, bare forpakninga er jo liksom vel gjennomført. Bare den her ser jo classy og fin ut, og kunne stått på badet mitt som pynt. Så, oh my god. Jeg elsker at den kula er så stor. Ja, jeg digger det her. Altså, oh my god. Nå er jeg så spent. Jeg også. Jeg liksom sprayer meg. Oi. Det var ikke det jeg hadde forventet. Nei. Oi. Oi. Jeg føler den parfymen er veldig unik. Sånn, du går ikke forbi den og tenker sånn, åja, den lukter Dolce & Gabbana, eller den lukter det der. Men det er en blanding av noe jeg lukta før, samtidig. Helt unik. Så kan jeg ikke finne en parfymen som lukter sånn på en måte. Nei. Den var liksom ikke for tung. Men jeg føler den var skikkelig sexy. Hvis jeg kan si det. Ja, den er det. Den er sånn, den her parfymen skulle jeg tatt på meg hvis jeg skulle... Viste meg frem, liksom. Samtidig som man kan bruke den hver dag. Men jeg digger designet. Den her er i tre, den korken her. Og så er glassflaska selvfølgelig da i glass. Og så står det bare det navnet jeg ikke klarer å uttale her. Å, fy søren, den her gleder jeg meg til å bruke og få komplimenter på. Ok, da kjører vi hjem. Jeg har egentlig ikke fortalt hvorfor jeg vlogger i dag, men jeg tenkte bare å ta dere med på dagen. Vi skal hjem nå, og så skal vi vise dere litt spreke plagg. Og så skal vi feire bursdagen til Alexandre da. Så det er litt forskjellig gøy som skjer, og you guys are going to follow with us. Jeg bare sminker meg veldig lett, fordi vi skal, om ikke så veldig lenge, ut og spise med Alec, som har fylt 20 år og alle ting. Vi skal ut og spise i Fredrikstad, og bare egentlig, nå er det veldig lenge siden jeg har sett den, så det er litt hyggelig å gjøre det før vi skal ut, eller gjøre et eller annet gøy i kveld. Jeg har forresten også kjøpt meg den concealeren her fra NYX, den Can't Stop, Won't Stop concealeren. Jeg har den i fargen Natural Buff. Og den har imponert meg veldig. Jeg er egentlig veldig glad i NYX generelt. Jeg har også brukt den primeren her veldig lenge nå, den Honey Do Me Up. Og jeg kjøpte meg en ny primer også på Sephora her om dagen, for det er alltid gøy å teste litt nytt. Men den fra NYX, den koster veldig mye mindre, og er også skikkelig bra hvis du bare vil ha litt sånn glowy base. Så både concealeren og den primeren kan absolutt anbefales. Ok, nå har jeg fått dollet meg opp litt, og nå tenkte jeg å vise dere en helt sinnssykt fin pakke fra Naked med masse fine plagg. Det antrekket jeg har hatt på meg i dag, det er faktisk fullt fra Naked. Det eneste som ikke er fra Naked er den skjorta jeg hadde på ut på det antrekket her. Jeg la toppen ut litt nærmere, og det her er buksene. Det er litt sånn dressbukseaktig bukser, om jeg kan si det. Og så har de en sånn strykekant foran, som heller ikke går bort i vask, og det synes jeg er veldig classy og fint. Og for meg så rekker de meg liksom akkurat til ankeren, så helt perfekt lengde for meg, som er 1,55 høy. Og så er det de skoene her, som er fake skinn, med litt sånn snake-mønster på. Jeg synes her den er så behagelig å gå i. Den er akkurat sånn at jeg klarer å på en måte bevege meg behagelig inn, som jeg sa, og ikke liksom vingle meg bortover. Så det antrekket her liker jeg rett og slett veldig godt. Jeg bruker medium i toppen, så er det også medium i buksene. Og hvis du er litt sånn som meg, at du har litt formøy, du har litt kjøtt på bena, så passer den her jeg får på meg veldig godt. Og det samme gjelder liksom både bredden og størrelsen og alt, og også lengden på buksa. Sånn, nå har jeg på de samme buksene, men jeg ville bare vise dere en genser mens jeg først har på meg dem her. Dette er en sånn cropped, litt sånn V-neck strikka genser. Og så har den knapper her som man faktisk kan lakke opp, men jeg har ikke på meg noen bunner. Jeg tror ikke jeg skal gjøre det. Men jeg synes den er veldig fin å ha en sånn her, helt klassisk enkel. Og jeg pleier å ha en litt fin hvit sånn blonde BH under, eller en singlet, eller hva det måtte være. Og den er kort, og det er det jeg liker så godt, for jeg føler hvis jeg har på meg strikka genser for at det skal være varmt og fint,
så må jeg liksom velge en av delene. Enten så er den alt for lang, eller så er den bare ikke fin. Eller begge deler. Men den her er i hvert fall skikkelig fin og deilig, og ikke sånn man blir svettig selv om man er varm. Og så har jeg den jakka her. Jeg tenker sånn at den her kan man både bruke som en jakke med en topp under. Nå har ikke jeg det, men jeg ville bare vise dere hvordan den også funker veldig bra som en blazer til et antrekk. Den har jo knapper her, og så er det en stor knapp inni som gjør at man liksom kan få lokka den igjen. Men jeg ville egentlig bare vise dere at den er veldig fin som både blazer og som jakke. Altså, jeg har jo bare forelsket meg helt i de dressbuksene fra Naked, og det her er også en sånn bukse med samme sånn strykebrett foran og samme type lommer bak. Og så, det jeg liker veldig godt med denne buksen her, som jeg må legge til, er at det er først en lang glidelås man drar opp, og så liksom fester man buksa med to sånne hemper her oppe. Og det gjør at det ikke liksom føles ubehagelig å sette seg ned, for at det er masse knapper i veien eller sånn. Det er på en måte bare sånn en glidelås, og så fester du den på. Så den sitter veldig godt, og den har lommer foran, så man liksom har fysiske lommer å ta i. Og så er det den toppen her som jeg har valgt å style med. Dette er liksom veldig hva du gjør det til. Man kan både bruke det til fest, eller så kan man velge å bruke det bare til hverdags hvis man vil være litt fin. Så det er en sånn, liksom litt sånn løse armer topp med en sånn strikk her nede som stopper toppen. Og så er det jo litt, jeg vet ikke om jeg kan kalle det turtleneck, men litt sånn frinser her oppe, om jeg kan si det. Og så er den egentlig bare veldig sånn flowy og digg, og jeg kan jo også dra den helt ut så den går ned. Men jeg synes det er mye finere å liksom style den med å døtte den oppi jeans, eller den buksene her, eller masse forskjellig. Dette er da et nytt antrekk, og den strikkagenseren her har jeg fått masse spørsmål om når jeg har brukt den på Instagram. Den er litt sånn stram her nede ved armene, og så er den løs hele veien opp, og veldig sånn tynn og behagelig stoffet, men fortsatt varm. Og den her har jeg stylet med de skinnbuksene her. De har lommer bak, sånn som det her, og så har de en vanlig sånn glidelås med knapp. Og uansett hvordan man velger å style den toppen her, eller den buksa her, så kan man på en måte velge å dytte opp i, ta på øredobber, ja, ikke sant? Dere skjønner drill. Jeg liker faktisk skikkelig godt den trenden med strikkagenser og skinnbukser. Do you? Yeah. Yeah. Så er det den genseren her, som jeg synes er så kul, nettopp fordi at det ser kanskje på avstand ut som en bare en helt vanlig svart genser, men så har den sånne her glitterdetaljer i seg. Og det er ikke det her type stoffet inni. Jeg var veldig redd for at det skulle være det samme type stoffet inni, men inni så er den veldig myk, trust me. Og så er den stram her helt nederst, og så sånn puffy i armene. Og den her også behøver man jo ikke å dytte ned i, men jeg synes det er det fineste. For den er ganske lang og har også en sånn strikk her nede som man kan bruke den uten å dytte den ned i. Og til den toppen her så har jeg stylet med den buksene her som er litt sånn washout grå-svart farge. Den har knapper oppover her, og bak så er det lommer, og så står det Naked her. Og jeg synes at den buksa her minner meg skikkelig om Levi's buksene mine. Helt samme type bukse, bare mye, mye, mye mindre penger for buksa. Jeg har brukt den en del, så den har blitt litt møggete, men ja, jeg har også valgt å klippe bare den sømmen rundt her nede, fordi at jeg hadde lyst til at det skulle være litt sånn frills her nede. Så helt til slutt så tenkte jeg å vise dere et sett med øredobber. Jeg får jo veldig ofte spørsmål om hvor jeg har kjøpt øredobbene mine, og allting ligger linket under, by the way, så dere bare kan klikke dere inn der. Men det her er noen øredobber, det er rett og slett bare masse forskjellige hoops i forskjellig gull. Noen har liksom litt mønster på seg, og noen er bare helt sånn klassiske med gullfarge. Og så er det det smykket her, som har en sånn liten sånn plate her nede, og så bare ser det ut som verdens dyreste gullsmykke. Men egentlig så er det ikke et så veldig dyrt smykke fra Naked. Så hvis du finner noe her interessant, eller noen andre plagg på siden, så kan du klikke deg inn under for å finne linkene, og bruke rabattkoden som står på skjermen, så får du litt prosenter av på ditt neste kjøp hos Naked. Se på de lille sure tingene her. Hei, vennen! Hei! Nå er jeg ferdig ordnet. Jeg tok meg det samme som jeg hadde med meg i sted. Likte veldig godt den mixen av poloen og skjorta og buksa. Og så tok jeg også på meg de snake bootsa. Så nå kommer veldig snart Lone. Jeg venter litt på henne. Og så skal vi kjøre til henne og feire Alec. Og vi har skrevet et veldig hyggelig kort som jeg gleder meg til at han skal få lese for dere etterpå. Så kan dere også sammen med han finne ut av hva det er han skal få i 20-årsgave av Lonito og Moa. Look at this, babe! Nå har vi avtalt med Alec og preka litt med han. Skal vi ta med gavene hans nå, da? Ja, ja, ja.
Vi gleder oss jo veldig til å gi han det vi skal gi inn. Ok, men jeg forteller ikke helt ennå hva det er vi skal gi, så får dere se det nå snart. Vi skal gå og spise på Changsheng. Det var der jeg og Anders spiste i år det forrige uke, når vi hadde femårsdag. Der har du med en skikkelig god vegetar chop suey, altså bare vegetable chop suey. Og det er jo sausen som er god i chop suey. Så man merker ikke at man ikke har kjøtt, og det er like digg. Så det skal vi spise. Ok, men da turer vi til Changsheng og møter Alejandro. Nå sitter vi da på Changsheng, og jeg vet ikke hvor godt dere hører oss, fordi det er veldig mye fries som stekes i bakgrunnen her. Men her er gava til Alec. Brev! Endelig er den største rotta av de alle, 20 år. Vi gleder oss. Hva står det her? Vi? VIP. Se som VIP eller sånn. Vi gleder oss fælt til å kose oss og feire deg i dag. Vi skal selvsagt betale maten din i dag. Men for å finne ut av del 2 av gaven, må du lese noen fine ord om deg først. Kul idiot, et stor idiot, et megaesel, lat, men god for det. Les de første bokstavene nedover, så finner du gaven vår. Kiel. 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 Så leser du det der. Så godgjengen skal altså til Kiel. Kiel. Ferja sammen, Lone, Anders, Maria, kanskje Nika, du og... Moi. Det er meg. Takk skal du ha. Tusen takk. Stå på partybåten selv. Døgn på nyåret. Du bestemmer når. Vi betaler. Det. Vi skal på Kielferja! Det blir gøy. Er du glad? Overveldet med glede. Det er faktisk... Jeg tror det er den fineste gangen jeg har fått. Åh. Jentene skal på partybåt. Nå har klokka blitt 8, og vi har lavet strawberry daiquiri. Og sitter nå og skal vente på at de andre kommer, og så skal vi egentlig bare... Have a fun night. Ja. Out with the girls, og feire Alexander. Han blir veldig, veldig glad for gava, og da blir jo vi... Super fornøyde. Super glad. Så nå er det bare å drikke og kose, og så går vi ut og har det gøy. Nå er klokka 13.53, og det har blitt søndag. Vi hadde det veldig, veldig hyggelig i går. Jeg følte ikke for å filme så veldig mye når vi var her hjemme, men vi hadde det i hvert fall veldig hyggelig. Og her har vi Spotty, som er katten til Lone, som elsker kosing. Nå har vi rødda og vasket huset, så nå ser det litt bedre ut her enn det det gjorde i stad. Og så skal jeg kjøre hjem etterpå og bare slappe av resten av dagen, så jeg tenker at jeg kommer til å avslutte denne vloggen her nå. Så jeg håper dere har likt videoen, og at dere likte plagget jeg visste dere, og husk å bruke rabattkoden min den aller siste gang. Hvis du skal handle noe på Naked, så får du 30% rabatt. Tusen hjertelig takk for at dere har sett på videoen. Vi ses igjen veldig, veldig snart. Ha det!